fjellet har liksom alltid vært viktig for meg. Og det har det vært hele, både i oppveksten, vi gikk mye på tur med familien. Jeg sprang jo sikkert en fjelltopp minst til dagen. Og jeg følte liksom ikke at dagen hadde vært bra hvis ikke jeg hadde vært på en fjelltopp. Jeg tror jeg jobbet veldig hardt da, for å fikse et sånt et ytre liv. Flink i idrett, se bra ut, få det til på skolen, gode karakterer, ha masse venner. Og så fikk jeg denne skaden da, og livet ble snudd opp ned, og jeg mistet på en måte all kontroll. Gjør en operasjon, fordi jeg hadde stått på ski, litt for mye på ski. Den gikk fryktelig galt. Jeg våknet og var lam ifra livet og ned, og fikk beskjed av disse her legene, da, ekspertene, at 99% sjanse for at du må sitte i rullestol resten av ditt liv. Ja, jeg hadde vokst opp i et kristent miljø og hadde liksom erfart ting med Gud som gjorde at, ok, Gud lever. Men han var liksom litt mer sånn på toppen av det hele. Men det som er så rart, det er liksom rett etter, altså et par døgn etter jeg hadde våknet fra skaden. Jeg lå i en seng, jeg ante ikke om jeg skulle begynne å gå igjen. Så fikk jeg en enorm opplevelse av frihet. Det er en helt annen form for frihet. En frihet du kan ha selv om du på en måte er bundet til en seng da. Jeg husker det var sånn at jeg måtte liksom bare si høyt i rommet, Jesus, du er her nå. Så mot alle odds så begynte jeg å gå igjen. Og grunnen for at jeg begynte å gå igjen, tror jeg da, var fordi at jeg hadde venner som kom og ba for meg på sykehuset og ba om helbredelse. Så jeg var virkelig, altså, den første tiden etter jeg fikk skaden var sånn, meg og deg, Jesus, kom mot meg. Det var veldig sånn stort. De 2 første årene etter jeg ble skadet, så hadde jeg jo veldig mye framgang. Så jeg følte jo på mange måter at meg og Jesus, vi fikk en veldig sånn spesiell relasjon da. Men det som også skjedde når jeg fikk denne skaden, som var jo en skade i ryggmargen, så var det jo en skade på en del sånn indre organ. Så begynte jeg å få en del smerter. Ingen ser, og som det er veldig vanskelig å sette ord på. Det var som en kniv som konstant bare skar inn i endetarm, uansett hva jeg gjorde da. Men det satte meg veldig tilbake, satte meg veldig ut, fordi det ble på en måte så intenst at jeg klarte ikke sitte. Så jeg måtte hoppe av studier, det funket ikke å gå på jobb, jeg kunne ikke kjøre bil. Så i cirka 6 år da, så var jeg støkk på Jørpeland. Ingen klarte å finne en løsning på den smerteproblematikken, og den bare eskalerte. Spesielt i forhold til disse smertene som kom da. Og det å stå i en sånn fysisk smerte over tid, det gjør også noe med deg mentalt. Alle andre syntes at jeg var så sterke. Wow, du har reist deg for rullestolen. Du har jo begynt å gå igjen. Og så følte jeg meg bare så utrolig svag på innsiden. Jeg følte bare hele livet mitt
hva var det, liksom? Så på det mest intense, da, så kjente jeg at jeg var så lei av Jesus. Jeg var så lei av Gud. Altså, hva hjelp var det i Gud? Som tydeligvis bare funket av og til. Så jeg var, ok Gud, jeg driter i deg. Jeg gidder ikke mer. Så gikk jeg ut i hagen, husker jeg, og da var det akkurat som jeg bare hørte en stemme som sa, bare drit i meg, Ragnhild, fordi jeg driter ikke i deg. Plutselig så gikk det opp for meg at gjennom på en måte hele denne skadeprosessen, og egentlig også før skaden, så hadde veldig mye av troen min på Gud handlet om meg. og jeg tror jeg hadde gjennom hele opptreningsfase og alle ting som var igjennom, så var det den der, så lenge jeg ikke gir opp, liksom. Så lenge jeg ikke gir opp, så skal jo dette, så går det bra. Og så er Gud med på at jeg ikke gir opp, på en måte. Han var en brikke i mitt eget prosjekt. Og så fikk jeg erfare at det faktisk går an å gi opp, da. Og bare slippe tak i alt. Og oppleve at Gud holder. Det er Gud som holder mitt liv, da. Og jeg kan bare gi opp. Jeg føler jo at Gud kom og møtte meg i smerten, da. Og så var det jo ikke sånn at Gud tog meg ut av den smerten. Men det var som om at jeg fikk lov til å, på en måte som, jeg fikk et nytt fotfeste, da. Og før jeg ble skadet, så var jeg også mye på fjellet. Og det var jo virkelig, altså det var toppen som var målet. Måtte på toppen. Så har jeg fått lov til å erfare fjellet på nytt igjen. Når jeg sprang ikke, hadde jeg ikke sjans til å springe. Det var ikke alltid jeg kom til toppen. Noen ganger så gikk jeg gjerne bare ned i dalen, da. Jeg følte meg jo på mange måter også veldig hjemme i dalen. For det var sånn livet føltes. Jeg føler at jeg har hatt en tid i livet mitt der jeg klatret mye. Og liksom prøvde å komme meg i en eller annen retning. Kjempe meg fram. Og så har jeg innsett at i stedet for å klatre, så kan jeg få lov til å vokse. En plante da, som er plantet i god jord, som får vann og næring, den bare vokser av seg selv. Den strever liksom ikke så mye. Så jeg har på en måte bestemt meg, for jeg tror det er en sånn invitasjon da, fra Jesus. Det er bare sånn, du kan få slutte å klatre, liksom. Ikke bruk tid på det. Men bare kom og vær med meg, så skal du få vokse. Han tåler livet sånn som det er. Han er en Gud som står med i driten, da. Som ikke skammer seg over den jeg er. Men som liksom vil lufte meg opp og sette meg fri til å være den jeg er. At Jesus var villig til å offre seg selv for å gi meg det håpet. Og all den smerten som han har vært igjennom, som han bare... Altså min smerte har jeg ikke valgt, den må jeg bare stå i. Men han valgte den frivillig. Ikke for sin egen del, men for min del. Han valgte å liksom gi avkall på alt da, for å åpne opp
en vei som går mye lenger enn bare livet her og nå. Så lenge Gud vil ha meg her, så er det en mening med at jeg er her. Og det er ikke mine egne prestasjoner eller mitt perfekte, suksessfylte liv som gir meg min verdi. Det er Gud som har gitt meg dette livet her. Og han elsker at jeg lever.